helt spesielt budskap. Jeg heter Tufan, er 13 og kommer fra Afghanistan. Vi flyttet fra Afghanistan på grunn av krig. Vi bodde i Kabul. Og jeg var jo 2 år når vi kom til Norge, da. Jeg har jo sett mange nyhetssendinger og videoklipp og sånt av at det er krig der og at folk dør og sånt. Og da blir jeg veldig urolig og tenker jeg håper at det ikke er noen fra vår familie, da. Amerikanske fly gjennomførte i dag de mest omfattende angrepene mot mål i Afghanistan. Når jeg ser at landet mitt er i ruiner og i brann, så gir det veldig sterkt inntrykk, da. Så jeg synes det var et viktig tema å skrive om, da. De fleste rappere bare skriver for å skrive, lage en partylåt eller noe sånt. Men jeg har et budskap i min rap, da, som jeg har lyst til å gi til andre. Hallo. Hvem er du, mister? Jeg heter Tufan. Tufan? Vet du hva Tufan betyr på mitt språk? Ja, orkan. Yes. Ja. Og hva er det du har tenkt å gjøre for oss i kveld? Jeg har et budskap, da, Ja. om at, dere får høre resten i rappen, da. Ja, jeg gleder meg masse. På vei mot krig, stig til det verste. Utenfor huset er det krig. Alle løper for sitt liv. Hjertet dunker hardt. Livet er spredt som en bok. Hvor bør man bo? Det er krig overalt. Hadde fettere i hjemmelandet som fatt. Jeg heter Tufan, bare sett deg ned og hør på meg. En liten gutt på 13 år som prøver å snakke til deg. Gjennom min vei, min sannhet, min stil, min fakta. Kroppen første takta. Og du var allerede slagta. Vil se lykkelige barn i sitt hjem. Uten våpenblod eller militær. Men om militæret kommer, ingen tør å stå der. Selv om ikke du forstår en 2-åring prate. Men han sier sikkert Gud, Walla, please, hjelp meg. Det er ikke min tid til å dø nå. Skjønner du hva jeg mener, kuppel? De som har det bra, bra for dem. Men det finnes fortsatt folk som ikke har et hjem. De har ikke mat, de dør av sult. Og jeg tror ikke folka her syns det er kult. Du må prøve å forstå, selv om vi fortsatt er små. Man hadde en drøm som jeg ikke kunne oppnå. Mens det er krig i verden, må jeg se min hele generasjon gå gjennom denne blodferd. Så prøv å skaffe meg mannskap som kunne stoppe denne såkalte galskap. Før barn, mødre, fedre, fettere ikke gjør noe galt. Vi er på samme lag, hver en stropp har sin eget stopp. Hører en bombe og det begynner å skjelve. Ta broren min i nakken og gjemmer han i hvelvet. Og der en tvil er alle løper for sitt liv, ja. Her reiser alle seg. Ja, fy fader, altså. Da er dommen fra storesøster. Det var veldig fint, jeg er enig, jeg. Tofa, det du rapper om og det du synger om er veldig viktig, og det er bra. Det er veldig, veldig flott å høre deg. Som etnisk afghaner synge om dette, så vet du hva du snakker om også. Ja. Og det rører meg. Tufan, du forteller en historie som er så viktig at unge mennesker får høre. Og det er så bra at du vil fortelle din historie. Jeg har sånn tro på deg. Tusen takk. Det er sånne som deg, Tufan, som kommer til å gjøre at jorda vår kommer til å bli et bedre sted. Har du skrevet teksten helt alene? Ja. Herregud, altså. Og jeg føler med deg, fordi min mor er også fra Afghanistan, så jeg vet hva du snakker om. At du sitter her, en 13-årig gutt her i Norge, sitter og ber oss tenke oss om, og jeg er helt satt ut, jeg. Jeg sleit med å ikke grine der, liksom. Det er fantastisk. Fantastisk, mann. Et godt menneske. Det som bor her inne hos deg, det kommer ut. Og det er kunst for meg. Nå skal vi stemme.
Vi trenger sånne som deg. Ikke bare har du talent for å rappe, men du har også ordet. Du er en poet. Jeg gleder meg til å se deg videre. Jeg sier ja. Du er en orkan. Ja, selvfølgelig er du videre i Norske Talenter. Takk skal du ha. Stå på og fortsett å spre budskapet ditt. Hvordan er det i hjertet ditt nå? Så skal finne ut for deg. Det er mye bedre nå, for jeg var skikkelig nervøs når jeg skulle på scenen i stad, men nå er det mye bedre. Det var fantastisk. Fy fader, altså. Hæ? Der. Måtte Alex bare gå nå? Det var helt